Gud er god. Han er virkelig det. Jeg har noen tanker for kvelden som jeg tror er gitt ifra himmelen og som er viktige i endetida som vi er langt inne i. Og jeg er jo, jeg kan jo, nå er jeg jo veldig glad for, vi har jo vært her oppe i mange år på rad, og som vi nevnte i går, at ennå er det slutt, priser Gud. Og vi tror på en rik framtid framover for alt Guds folk i Norge. Jeg reiser på fulltid som evangelist. Nå har vi jo denne Himmelekspressen som vi driver og har en del gatemøter med rundt omkring i Norges land. Og spesielt neste år så kommer vi til å satse veldig hardt med gatemøter, hvis ikke Herren har kommet igjen til da. Det kan en faktisk aldri vite, så nærme tror jeg vi ligger nå i endetida. Så en må arbeide mens det er dag, og det er noe som brenner for hjertet mitt. Jeg er veldig glad for at jeg stadig får lov å være der ute på gatene og møte ufrelste. Det er veldig sunt for det kristne livet å møte argumentasjon blant dem som ikke er frelst, for det skjerper en til å vite litt hva som egentlig hindrer dem fra å ta imot Jesus. Det får du vite gjennom argumentasjonen deres og hva slags innvendinger de har mot da å ta imot Jesus som sin frelser. Og vi synes det er fryktelig spennende. Som dere kanskje har lagt merke til, så er jo Himmelekspressen, jeg håper å si, oppstått fra de døde. Den er fornyet ganske så kraftig. Og det kjente vi her, at vi skulle bare, nei, vi fortsetter med Himmelekspress og åpne opp veggene og ut på gatene og stredene, som vi fikk høre her i tydningen, at på en side så finnes det en gråt også fra Guds side over dem som ikke blir nådd med evangeliet, og da kanskje på grunn av at vi ikke gjør misjonsbefalingen enkelt og greit. Så det er et voldsomt ansvar som er lagt ned over Guds forsamling, og det er et veldig privilegium å få lov å gå med de gode nyhetene, det må jeg si. Det er ikke tungt, det er ikke vanskelig, det er ikke noe åk Gud legger på forsamlingen, men det er samtidig et åk, men det er samtidig et lett og gagnlig åk. Dog et åk, men lett og gagnlig. Vi er jo så opptatt av at ingenting skal være åk og sånn i dag, men ta mitt åk på dere, sa Jesus, og lær av meg. Så det er et åk i evangeliet, selv om ikke alle er like glad i å høre om det. Men vi vil helst liksom bare høre om alt det koselige og hyggelige og deilige, og det, jeg har sagt det her før, jeg sier igjen, Gud fri og bevar meg for å bli en sånn Q-tips-predikant. Ja, kjære, det er ikke mitt kall. Jeg er ikke kalt å reise rundt og klø kristenkroppen i ørene. Det får noen andre gjøre. Men kanskje av og til, litt grann, litt trøst, kan jeg også finne på da, å komme med. Men jeg er så glad for at Guds ord, det står ikke det, at Guds ord er som en Q-tips, men Guds ord, det er som et sverd. Amen. Og Guds ord, det svir av og til. Det kommer litt an på hvor du står i forhold til Guds ord. Ja, står du på gæren side av Guds ord, så da får du vondt altså når Guds ord går ut. Men står du på Guds ord sin side, så kjenner du amen uansett, og skarpt så er det der altså. Da kjenner du bare amen, kjenner du. Yes, det var skarpt og godt. Men står du på gæren side av Guds ord, de får noe fordømmelsens tjeneste som er ute og går. Og det var da loviskt, og det var voldsomt, og det var veldig selvstrev. Og sånn sier de som står på gæren side av Guds ord da. Men ok, nå må Jesus, nå må du gi meg stor nåde i denne kveld. Halleluja. Jeg må si det sånn, at jeg er litt beven for møtene mine. Fordi at jeg må komme med det som jeg føler mange ganger Gud legger på mitt hjerte. Og kanskje ikke alltid det, kanskje jeg til og med ønsker selv. Men det betyr ikke det at det er noe sånn veldig, men det er faktisk en kamp å stille seg fram som forkynner også. Og særlig hvis vi ønsker at det skal skje noe mer enn det vi har opplevd til nå. Vi takker Gud for alt vi har opplevd. Gjør vi ikke det, dere? Jeg håper du har opplevd mye fint med Gud. Håper du har mange sterke, gode erfaringer og minner med Herren ifra hans velsignelsestider. Og jeg håper også at du lever med Herren i dag. Men jeg håper også at du har en drøm for framtiden. Oi, oi, oi. Og det har jeg også. Jeg må si det, jeg har en drøm.
Jeg ikke misfornøyd med livet. Jeg fryder meg. Jeg vet at Jesus med meg hver eneste dag. Og jeg takker for de under og mirakler vi får lov å oppleve på veien. Jeg må si jeg får veldig takknemlighet i hjertet mitt når vi får tilbakemeldinger som vi gjorde her, for vi visste jo ikke noe om noen ting, men vi hadde et stevne her, var med på det i fjor en gang der, og så var det et menneske, et ufrelst menneske som kom, leste i avisa og fikk høre om dette stevnet da, og så tenkte hun, jeg får dra ut dit og få de til å be for meg, for det at hun var blitt kreftsjuk, og hun var full av kreft, og hun var helt oppgitt av legene. Og de hadde åpnet henne opp for å prøve å operere, for de hadde funnet kreft, men når de åpnet, så var, var det full spredning til og med til skjelettet og inn i hele kroppen, og de konstaterte, her er det bare ikke mer, og vi kan gjøre. Så de sydde henne sammen, og hun fikk dødsdommen. Og så kom hun ut da, på stevnet der, og så ble hun bedt for. Og vi visste ikke engang at hun ble bedt for. Det var sang, det var litt forbønn, det var liksom ikke noe jeg husker faktisk igjen. De møtene, det var jo herlige møter. Men først en stund etterpå, det var over et halvt år, nesten et år etterpå, så kommer det en til meg og forteller denne historien om at hun hadde kommet på møte der og blitt fullkomment helbredet. All kreften var borte. Det var ikke spor etter det. Og det gjorde et mektig inntrykk i hele hennes omgivelser. Og vi venter litt an. Det er klart, når sånt skjer, da begynner det å snøballen fort å rulle. Og det er ting på gang, og vi får stadig tilbakemeldinger om mennesker som blir helbredet fra sykdommer og plager. Men i mitt hjerte, selv om vi får disse tilbakemeldingene, jeg kunne brukt hele kvelden på å fortelle om lignende historier, jeg skal ikke gjøre det. For da blir det bare noen sånne historier, og de kan du jo like gjerne lese om i Bibelen, som at jeg står her og forteller om dem. For det er Jesus som gjør dette likevel. Selv om jeg tror at troen blir inspirert, og vi kjenner at yes, amen, sånn som vi fikk høre så herlig her, og søstra vår, som Gud brukte til et redskap, som skulle bare trenge seg inn på himmelenes rike, og bare rive det til seg med makt. Halleluja, ja må vi gjøre det også. Var ikke det slitsomt? Nei, det er herlig. Halleluja, ikke slitsomt. Det er så rart, jeg synes alle i dag snakker om at med en gang vi skal gjøre noe for Gud, så er det slitsomt. Jeg synes ikke det er slitsomt i hele tatt å be til Gud, jeg. Jeg synes ikke det er noe selvstrev å lese Bibelen, jeg. Jeg synes ikke det er selvstrev å ta opp korset mitt. Jeg synes det er herlig. Hvorfor skal det være så negativt, alt det herlige vi får lov å gjøre i Jesu navn, da? Ja, jeg skal komme litt inn på det, men ikke se så streng ut nå. Men i hvert fall så, midt oppi alt dette herlige som en får rapporter om som skjer, det skal vi ha fokus på, det skal inspirere oss og gjøre noe i våre hjerter som øker både troen og vi har forventning. Men midt oppi det hele, så i mitt hjerte så har jeg en brann og en drøm om at alle vi ber forblir helbredet. Jeg gleder meg til å se sånne tilfeller som sitter her foran her. Bare spretter opp av rullestolen og tar seg en springrunde rundt i salen til alles forbauselse. Amen. Jeg vet ikke, har du mistet troen og drømmen på det? Nei, selvfølgelig kan det skje. Vi har med allmaktens Gud å gjøre. Og jeg må si det at det trigger meg å se en rullestol. Jeg sa vi en forsnakkelse en gang, og det var egentlig en veldig bra forsnakkelse. Jeg sa det at, ja, det er så mange rullestolmisbrukere iblant oss, sa jeg. Jeg var så vant til rusmisbrukere, vet du, så plutselig så ble det altså da rullestolmisbrukere. Men det er klart, det er jo et praktisk redskap å ha inntil Herren gjør undre, selvfølgelig. Men vi vet alle sammen at vi har med en allmaktsgud å gjøre. Og jeg er overbevist, og jeg har hørt igjennom profetier opp igjennom, og jeg vet at Gud kommer til å ryste nasjonen vår med sin kraft og med sin salvelse. Amen! Og det i en mye større grad enn vi noen gang har vært vitne til. Vi har fått se noen drypp, og de har vært herlige. Men det kommer en flod av Guds herlighet som skal skylle over hele nasjonen vår og bre seg til andre nasjoner. Ja, England, Sverige, Finland, Russland, Jerusalem skal stå for dør og møte Guds kraft meget snart. Halleluja for Jesus i himmelen. Og jeg tror at Gud, han er interessert i å gjøre noe i Kristi kropp som er så stort og ufattelig at vi må gjøre oss rede, venner. Vi må gjøre oss rede.
Og i denne forbindelsen så må jeg si jeg er inspirert av, hva er du inspirert av? Guds ord. Halleluja for Guds ord. Der, når jeg leser apostlenes gjerninger, da åpner det seg en dimensjon over mitt liv som jeg bare kjenner. Gud, jeg vil gjerne oppleve apostlenes gjerninger. Selv om vi opplever noen tilløp til det. Men jeg er sikker på at vi alle sammen må erkjenne, vi må være sanne også. Vi sier mange ganger, ja, vi har det, liksom bare. Ja, det er for så vidt riktig. Men det sa Laodikea også. Vi har det! Det var faktisk et av kjennetegnene på Laodikea-menigheten. Det var at han trodde han var rik. Men han var ikke vekt opp en eneste død. Men det var ikke måte på til kraften de hadde, og det var ikke måte på til, så, å, du sier du er rik, og sier du har overflod av alt, og du har alt, liksom. Ja vel, hvor mange døde har vi vekt opp i nasjonen vår? Ja, men vi har det jo. Ja, det er riktig at vi har det. Men det er bare det at vi har det på sperret konto. Og hvis noen prøver å ta det ut, så sier de, ja, du er lovisk. Selvstrev. Men jeg skal si deg en ting. Det er en åndskamp i nasjonen vår. Og den åndskampen går på å stoppe vekkelsesfolket. Ved å lure vekkelsesfolket til å tro at de alltid er rike, og at de har alt, og at alt er greit. Bevis det. Kom og reis opp for søster. Vær så god. Jeg sier ikke at ikke dette er uoppnåelig, men jeg sier, er vi litt lettvintet til å si vi har det? Paulus var ikke lettvint der og sa, ja, jeg har det, amen, bare for Gud. Nei, han sa, jeg sier ikke om meg selv at jeg har det, sa han. Enda han hadde det. Ja, men har vi ikke alt, da? Jeg tror vi hadde alt. Det er blitt noe sånn lettvint over det greiene der. Når det gjelder frelsen, så har vi det. Vi er fullkomment frelst av pur, ren nåde. Det har vi. Det skal du ikke jobbe med. Men når det gjelder å innta det mål av salvelse og kraft som Gud har for sin forsamling, så er det en vei å gå. Jesus, mange ynder å forkynne om Jesus som frelseren. Men det er ikke så mange som tør å forkynne Jesus som veien. Hva gjør man på en vei? Man går. Man gjør noe. Du går på en vei. Jesus sa, følg meg. Gjør som meg. Lær av meg. Den som tror på meg skal gjøre, unnskyld at jeg bruker det ordet mye i kveld, men han skal faktisk gjøre noe. Hva skal vi gjøre noe da? Tror du alt var gjort? Ja, ja, fort gjort. Var det veldig fort gjort det var. Når det gjelder frelsen, så er alt gjort. Men for at andre skal bli frelst, så har vi en Bibel som viser oss en vei å gå. Det betyr ikke at den veien er strev. Og det har jeg lyst til å si litt om i kveld. Og du kan bli sint på meg, og det er greit, for jeg er sint på deg også. Så da er det uavgjort. Men når jeg snakker om disse tingene, så er det en åndskamp langt utover det som jeg tror vi mange ganger tenker over. Og jeg tror det er veldig viktig å være våken. Og hvordan kan du være våken? Det er å være i Guds ord. Det å lese Bibelen sin og bli god grunnfestet i Guds ord, det vil være avgjørende for de personene som Gud vil bruke som et redskap i sin hånd i endetiden. For Gud har alltid utvalgt seg og bruker redskaper. Han har alltid sett etter mennesker som er villige til å gå veien med ham. Den smale vei. Ja, men jeg trodde det var en brei vei nå. Nei, men da trodde du feil. For da hadde Jesus sagt, jeg er den breie vei, men han sa ikke det. Eller er det det han sa? Så ikke det i Bibelen at Jesus sto frem og sa, jeg er den brede motorveien til himmelen? Han kalte seg den smale vei. Ja, men Jesus mente egentlig ikke det han sa. Nei, men hvorfor sa han ikke det han mente da? Jeg bare nevner det forresten.
Nå er det noen som skjønner lunta her, men det får bare være. Jeg har et par stykker i hvert fall. Men jeg skal ikke... Men du skjønner det at det jeg ønsker å si noe om av hele mitt hjerte, det at Gud... Hør her. Det blir så fort i dag, når vi begynner å snakke om å gå veien, så snakker man om at vi som kristne fører folk inn i trelldom. At da kommer man inn i et selvstrev. Og man liksom gjør dette fordi man ikke er bra nok for Gud. Og liksom vi gjør det fordi at vi liksom har en dårlig samvittighet med Gud, så skal vi liksom begynne å gjøre noe for Gud for at vi ikke er bra nok. Men hør her, det går da vel an å gjøre noe for Gud selv om du ikke føler at du er bra nok? Du kan vel gjøre noe for Gud selv om ikke du har dårlig samvittighet? Går ikke an å søke Gud for omvendelse og innvielse for sitt liv, selv om ikke du har dårlig samvittighet? Selvfølgelig gjør det. For det er alltid pisken og dårlig samvittighet som skal drive oss til å gjøre de tingene Jesus ba oss om. Vet du hva? Den som er født av Gud, han har noe inni seg som ønsker å ta opp sitt kors. Ja, men vi skal da vel ikke ta opp noe kors. Jesus tok jo opp korset. Ja, men han tok opp korset for å frelse deg. Men hvis du skal bli brukt av han som et redskap i hans hånd, da har du og jeg et kors også. Men det korset i dag, det vil vi ikke høre om. Da begynner du å preke om det korset, så blir du stemplet som mørkemann, lovisk og trelldomsforkynnelse. For jeg vil helst på møte og bare rope halleluja. Og jeg vil også på møter og rope halleluja. Jeg elsker å være sammen med glade kristne som roper halleluja. Men jeg håper vi har noen grunn til å rope halleluja. Jeg håper du roper halleluja, fordi du er et redskap i Guds hånd til å vekke opp døde, rense spedalsk og drive ut i onde ånder. Fordi du har makt med Gud. Og vet du, jeg er ikke i tvil et sekund på at Gud la dette budskapet i mitt hjerte. Og jeg kjenner en viss beven over det. For jeg sier, Gud, kan ikke noen andre ta møkka jobben? For skal jeg hele tiden få all kritikken i krokene etter meg når jeg kjører ut av området her med traileren? Så sier han, jo, for du er dum nok, sier han til meg. Til å stille deg frem i håndskampen. Men kanskje det egentlig er, for jeg kjenner inni mitt hjerte. Jeg ønsker å se noe mer. Jeg er ikke fornøyd. Jeg skulle gjerne stått her og prekt for deg. Åh, jeg er så fornøyd, jeg har alt det. Åh, det er så herlig, jeg har alt det. Ja, ja. Og så står vi og ber for folk i ettermøten, og så skjer ikke noe. Kanskje vi heller skulle følge Paulus sitt eksempel og si, jeg skal ikke stå her og si at jeg har grepet det, men jeg strekker meg ut etter det. Ja, skal vi strekke oss ut etter noe da? Jeg trodde at alt var ferdig. Nei, men det er noe vi skal strekke oss ut etter. Nemlig det å vandre med Jesus, bli formet til et ærens kar i hans hånd, så vi kan være dugelige og brukelige til å utføre hans gjerninger på jorden. Og det kommer han til å søke, og det har ingenting med loven å gjøre, å følge Jesus. Det har ingenting med trelldom å gjøre, å følge Jesus. Det er hans åk. Ja, det er et åk. Men det åket, det er lett og ganglig. Det er ikke vanskelig å tro. Mine bud gir jeg dere, men de er ikke tunge. Så vi har budene. Å nei, vi har ikke noen flere bud igjen. Har bare ett bud. Ja, det er oppfylt i ett bud. På samme måte som det egentlig finnes bare en synd, så finnes det ett bud om, men det finnes allikevel mange individuelle bud og regler. Og det bare illustrerer noe om at Gud hater fremdeles synden. Gud hater løgn fremdeles. Han hater utroskap fremdeles. Han hater alt det destruktive, negative, uten at vi skal stå her og snakke om alt det i sine enkeltheter. Så han hater fremdeles det, og det har bært fram et offer for all synden. Og Jesu blod renser fra alt dette her. Og dette tror jeg på hele mitt hjerte. Jeg er en nådeforkynner. Og nåde den som prøver å si noe annet. Jeg synes det er så trist at vi skal bli, liksom, du skal liksom velge mellom å forkynne nåde, og så skal du forkynne helliggjørelse. Åh, er du på den linja? Og så kommer det en falsk front iblant oss. For du skjønner, Gud, han har aldri tenkt at vi skulle liksom måtte velge mellom enkelte sider av det Jesus sa. Og det er åndskampen i dag. Og la meg med en gang
si at jeg har lest, følt litt med i sånne leserinnlegg i diverse aviser og sånn. Og jeg husker spesielt en som bedrøva mitt hjerte når jeg leste. Og der sto det om at vi måtte være så på vakt, fordi at det har kommet en forkynnelse som sier at vi må be mer. Vi må søke Herren mer. Vi må hellige oss mer. Vi må bære vårt kors. Vi må leve sånn og sånn. Og vi må ikke gjøre sånn. Og alt slikt selvstrev og loviskhet fører Guds folk inn i trelldom, skrev han. Så blir det trelldom og selvstrev. Og så tenkte jeg, så begynte jeg å lese hvert enkelt ord han skrev. Vi må evangelisere mer, så tenkte jeg. Er evangelisering å oppmuntre forsamlingen til å evangelisere mer? Når ble det lovisk selvstrev? Der har ingenting med Moseloven å gjøre det. Har ikke det noe med misjonsbefalingen å gjøre? Og hvis vi skal ta dette på kornet, så oppmuntrer slike mennesker til at vi kan ikke forkynne misjonsbefalingen. For da forkynner at folk må evangelisere mer, og da fører vi folk ut i selvstrev. Jeg vet ikke om du har tenkt på dette her. Men hvis ikke, så er det sannelig på tide du begynner å tenke på det. For Gud, han ga oss misjonsbefalingen av Jesus. Og det var Jesus som sa, gå ut i all verden og forkynn evangeliet. Og når da, og setter jeg det da litt på spissen, så sier de også, at, eller jeg gjør ikke det, sier det rett ut, og så sto det også den, ja, de står og forkynner at vi må evangelisere mer, og så må vi be mer. Og det er, og så summerte han opp med at dette var selvstrev. Og det var trelldom hvis du står og forkynner at du må be til Gud, og søke Gud. Og at vi må evangelisere. Og da fører vi folk ut i trelldom, for alt vi må liksom. Og jeg har selv prekt der. Jeg har selv vært litt i den der sporet der. Det er en delvis sannhet. Du kan komme inn i selvstrev. Men det trenger ikke å være det. Det er bare Guds ord. For Jesus sa, be, så skal vi få. Så Jesus kom faktisk med en befaling til menigheten om å be. Men vi skal ikke få lov å bringe det ordet videre til Guds menighet. For da, nei, da liksom, da ber vi om at vi skal be mer for at ikke vi er bra nok, eller har dårlig samvittighet for Gud, og du ber ikke nok. Nei, jeg ber ikke fordi ikke jeg ber nok og har dårlig samvittighet. Jeg ber fordi det er lønnsomt. Jeg ber ikke av dårlig samvittighet. Jeg ber fordi jeg har skjønt at hvis jeg ber, så får jeg. Så er du jo dum da, vet du, hvis ikke du ber. Du er ikke sløv engang, du er bare dum. Tankeløs da, for å bruke et annet ord. Du er jo tankeløs hvis ikke du ber. Hvorfor det? For du ber, så får du. Ja, men vi må ikke stå og si at forsamlingen må be mer og lese Bibelen mer. Jo, men selvfølgelig, Jesus sa selv, bli i mitt ord, så kan du be om hva du vil. Ja, men skal vi bli i Bibelen? Og det, må ingenting, Jesus har gjort det, liksom. Nei, men Jesus har vel ikke lest Bibelen for deg, har han det? Det er jo du som skulle gjøre det. Her må vi lese Bibelen nå. Ja, det er et privilegium å få lese Bibelen. Det er ikke trelldom, det er et privilegium. Halleluja. Du skjønner, Gud han har sagt at vi får ta konsekvensen av det livet vi lever. Hvis du ikke blir i Guds ord og du ber om hva du vil, så får du det ikke. Noe så dumt. Ja, må vi be Bibelen da? Nei, du kan godt la være. Men hva skal du gjøre da? Vi ser på TV og spiser pizza i stedet. Jeg skal ikke gjøre noen ting. Vet du hva en pastor sa? Nå skal jeg ikke nevne noen navn. Han sa det rett ut. Nei, nå skal jeg sette meg hjemme i sofaen, og så skal jeg se hva nåden gjør for noe for meg. Så. Bare si god jul, ja, altså. Jeg tror den nåden gir deg enda større pizzamage enn det jeg har. Jeg tror ikke den type nåde at du skal sitte i sofaen og se på hva nåden gjør. Jeg tror på Guds nåde. Men hvorfor skal vi sette Guds nåde opp imot Guds vilje for sin menighet?
Og la meg virkelig underbygge dette. Dette er viktig. Dette er et viktig møte vi har i kveld. Vi midt i åndskampen i kveld. Og jeg har bedt til Gud åpne våre hjertes øyne så vi kan se forskjellen imellom loviskhet. Hva loviskhet, min venn? Det et misbrukt ord. Det så misbrukt at når noen sier ordet loviskhet, så spørs det, hva legger du i det begrepet? Men når Bibelen bruker det begrepet, for eksempel, man kan si, var det ved lovgjerninger dere fikk ånden, eller å høre troen forkynt? Det kan man si. Nei, selvfølgelig falt den hellige ånden på dem mens de hørte Guds ord. For ånden blir gitt oss som en gave. Men hva var det han spurte om da? Var det ved lovgjerninger dere fikk den hellige ånd, eller ved å høre troen forkynt? Da spurte han om det var ved Moseloven. Hva loviskhet? Det de som prøver å holde Moseloven. Og da vil jeg spørre forsamlingen. Har du offret mange duer i det siste? Har du problemer med å omskjære barna dine? Har du vurdert å omskjære mannen din? Ja, tenkte du nå. Det var bare en da, men det er ok. Jeg skal være snill gutt i kveld. Ja, vi legger det under blodet. Ok, så går vi videre her. Du skjønner, i den første tid når Paulus bruker brevene sine for å løse menigheten fra loviskhet, så prøvde han ikke å løse dem fra misjonsbefalingen og bære sitt eget kors og følge Jesus og omvende seg fra sin sinn og eventuelt bekjenne den så dine bønner kan høres i himmelen. Det var ikke noen del av Moseloven. Det en del av Paulus brevene. Så han prøvde jo ikke å løse dem fra sine egne brever. Hva Paulus prøvde å løse dem fra loven etter da? Var det ved trelldomsgjerninger? Var det ved lovgjerninger dere fikk ånden? Eller var det å høre troen forkynt? Hva det han prøvde å løse? Han prøvde ikke å løse de kristne fra at de ba for mye. Han prøvde ikke å løse de kristne fra at de evangeliserte for mye. Ja, men det et stort problem i dag, sa en broder. At det så mye selvstrev og loviskhet iblant oss, det et stort problem. Og da har jeg lyst til å spørre. Oi, altså, du har et stort problem i menigheten din. Hva problemet da? Er at de ber for mye, eller? Det problemet i din menighet, at menigheten din ber for mye? Fordi de har så dårlig samvittighet, så ber de hele dagen, liksom. Jeg skulle gjerne møtt den menigheten her. Skulle gjerne meldt meg inn i den. Eller liksom du kommer til menighet og så, ja, du skjønner at nei, denne menigheten her helt håpløs. De strever hele dagen med, og de holder på med gode gjerninger hele dagen. Det et stort problem for oss. Du skjønner det at de trykker, de bra nok for Gud, så de sannelig leser Bibelen hele dagen. Det helt gæren i menigheten vår. Man påstår at det et problem i Kristi kropp at folk inne i selvstrev. Jeg kjenner ikke en, jeg. Men du, verden, vi skal løse oss fra det her, så ikke noe problem. Hva problemet til Kristi kropp i dag? At vi leser for mye i Bibelen og innvier oss for mye, omvender oss for mye, bekjenner våre synder for mye, tar opp vårt kors for mye og holder på med masse greier for Gud for mye. Nei, jeg skal si det, det for mye hytte, bil og campingvogn og bil og hjem og hus og karriere iblant oss. Det det som problemet. Det vårt eget som problemet. Det ikke det at vi har gjort for mye for Gud. Det hele motsatt. Vi lunkne og sløve i denne nasjonen, skal jeg si deg. Og så vil vi helst ha predikanter som kommer og sier, ja, da, bare sitt der og kos deg, ha ikke dårlig samvittighet, du. Det ikke noe fordømmelse som er i Kristus, og bare lev pizzalivet ditt, du, og du har alt, skjønner du. Ja. Jeg har alt, ja, liksom. Ja, pizza pepperoni, pizza... Så det nesten regner tungetall når de skal handle i sted. Pepperoni, broccoli, pepperoni, liksom. Ja, det nærmeste de kommer tungetallen, vet du. Det liksom alt dette her greiene vi holder på med. Ja.
Og så det store problemer å få Kristi kropp til å stille opp, i hvert fall den store delen av den, til å stille opp for Jesus, vet du. Vi hadde en, vet du, som vi skulle spørte om ville være med og spille litt trommer, vet du hva han sa? Skulle på tur med Himmelekspressen. Så spørte vi, han kom det frem at han spilte trommer, så sa jeg sånn, ja, du kan jo bli med på en tur med Himmelekspressen en gang blant, du da, spille trommer og sånn. Nei, du skjønner, jeg har familie, jeg sa. Da tenkte jeg, her er jeg å hoppe om i disse årene, tror jeg. Unnskyld, Pernille, liksom. Vi har familie, vi jo, men jeg tror aldri Gud kaller deg til noe som ødelegger familien din. Jeg tror heller du ødelegger familien din og ikke kommer inn i kallet. Jeg tror det mange misjonærer som har blitt millionærer. Jeg tror det mange millionærer som heller burde vært misjonærer. Men det skjønner problemet i dag. Det ikke at Kristi kropp gjør for mye for Gud, så vi må sende forkynnere for å roe ned nivået. Og løse de fra selvstrev. Ser du bedraget? Vil du åpne ditt hjerte og se problem? Vi kommer med en påstått problematikk. Og så kommer vi med en forkynnelse som skal løse en påstått problematikk. En problematikk som ikke er der. Kan hende det finnes en og annen som kanskje ikke føler seg bra nok for Gud og prøver å be litt. Men jeg tror sannelig ikke det det største problemet og utbredte problemet. Når Gud ser ned i menigheten, så ser han en menighet som uvirksom. Hvor mange ute på gatene og prøver å vinne. Jeg sier ikke at ingen det. Men jeg tror mange flere burde være der. Men med en gang vi begynner å snakke om sånne ting som at vi burde kanskje til, hva det ingen som hører ropene fra de fortapte? Hva har du gjort for de fortapte hvis de begynner å stille sånne ubehagelige spørsmål? Så sier de, uff, dette var ikke noe fin forkynnelse. Jeg var kommet på møte i kveld for å... Jeg håpte det var en deilig kurtips som kom og snakket litt om helbredelse og åndsdåp og frelse og dåp i vann. Ja, men det deilige ting. La oss holde det opp. Det viktige ting å forkynne. Men det alt som står i Bibelen? La meg bare sitere. Sier ikke Jesus noe om disippelgjøring? Sier ikke Jesus, ikke Moses, men sier ikke Jesus at den som ikke tar opp sitt kors og følger meg, meg ikke verd? Kan ikke være min disippel, sier jeg. Ja, men var det noe hyggelig? Jeg snakker ikke om hva som hyggelig. Jeg snakker om hva som står i Bibelen, jeg. Lille luring. Ja, men jeg liker ikke å høre sånt, jeg. Nei, men du får høre det likevel. Fordi det står i Bibelen, hør, hva Jesus sa. Og dette ikke sitat Moses, men det sitat Jesus. Det står, han sier veldig mye om, ja, jeg kan ikke begynne, men jeg kan si så mye da, som at det, Jesus, han sier, hvis noen vil komme etter meg, må han fornekte seg selv, ta opp sitt kors og følge meg. Var det Moseloven som sier det? Var det Moses som sa det? Jeg utfordrer deg i kveld, for jeg avslører åndskampen. For hvis djevelen får forsamlingen til å ikke tro på disse sidene i evangeliet, så kan aldri apostlenes gjerninger komme. Djevelen vet at hvis han får lurt de kristne til å tro at de har det, men ikke har det, så lever du på et bedrag, og du Laodikea. Og hva skjer da? Jo, når du tror du har det og ikke har det, så du bedratt av djevelens listige bedrag. Laodikea trodde alt var i orden. Det var kanskje det største problemet til Laodikea. Du sier jeg rik. Jeg har alt. Trenger ikke noe mer. Vi har det. Det en halv sannhet. Gud har velsignet oss med all åndelig velsignelse i den himmelske verden i Kristus Jesus. Men det i den himmelske verden. Ikke i din verden. Ikke i den jordiske verden. Men hvis du lever i den himmelske dimensjonen, da det sant. Og der har du og jeg noe å gjøre.